Hej, välkommen till lösningsförslag på högskoleprovet 2017 höstterminen, provpass 5. Vi ska gå igenom KVA-delen igen. Vi har gått igenom XYZ-delen, men jag har glömt att save filen då. Spara filen, så vi fortsätter med KVA-delen. Okej, vi har kommit. Let us start. Vi ska finna X och Y. Okej, för det här vad vi har. Jag kan skriva den. Det ser bättre ut på skärmen då. X är på andra samma sted. Y är på samma sted. Det blir 2X är lik. Oj. Då får vi X är lik Y då. Det betyder det är lika. N är lik 2. All right, da blir svaret C. Vi går till nästa. Okej, vi har en tärning 10 gånger. Det vill säga vi har 10 stycken här. Och vad ska vi göra här? Vi ska vinna medelvärdien och median. Därför man må bara sortera först. Den är allerede sorterad. Det är bra. Hvis ikke sorterer, du må sortere fra minste til største tal. Så jeg kan skrive den 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 6. Så det må man 10 stykker, ikke sant? 4, 5. Alright. Da, hva skal vi gjøre da? For å finne median, hva vi gjør? Vi deler 10. Og det blir ikke utdattal da. Så det betyr det skal være slutt her og her. 4 stykker her, 4 stykker her. Da vi har de to midterste tallene. Median er det midterste tallene hvis du sorterer fra minste til største tall. Det er ikke utdattal, det er jevne tall. Det betyr vi skal ta medelverdien av de to da. Medelverdien av de to tallene skal gi oss median. Og det blir 8 delt på 2, 4. Så median er lik 4. Nå kan vi løse for medelverdien. Medelverdien du skal summere og dele med 10 da. Ok, vi har 10 stykker. Vi skal summere, hva blir det? 2, 4, 7, 11, 15, 20, 26, 32, 38. Da får vi 3,8. Så den er lik 3,8. Dere ser 4 er større enn 3,8. Svaret blir 2 er større enn 1. Så svaret er B. Neste. Det er geometrisk spørsmål. Ok, nice. Det er sånn. Så vi kan se at denne er Den er, og så opp til hit, det er også stor her. Det vil si stor her er lik, som dere ser fra her også da. 3 mindre her. Lilla her, ok. Omkresten av den store sirkelen, den er som 2 pi store her. Store her er lik 3 her, ikke sant? Det blir 6 pi, 6 pi her. Summen av omkresten av de tre mindre cirklene, ok. Vi har 3 stykker her. Og en av dem er 2 pi lille r. Da får vi 6 pi r. Det vil si de er like da. Så svaret blir n er lik 2 og det er c. Ok, vi går til neste. All right, vi har den fx kx plus m. Hva blir den? Hvis jeg setter 0 den x, det blir 0 plus m. Så det er lik m da. Men her, hva blir den?
K plus gonger n plus m ne bir k m. Okay. So no there is er then k e extra da. So hvis k e for example første tilfelle hvis k e lik 0 da får vi n e lik 2 ikke sant? Og d e lik m. Men hvis k e er negativ la oss si minus 1 da skjer den blir minus 1 så den første må blir større da. Første blir større 1, 2. Og tredje tilfelle, oh my god, det kan være større enn det, da kvantitativ 2 blir større enn 1 da. Så du har mange, tre forskjellige alternativ, og de annerledes fra hverandre, det går ikke å løse denne frågan. Svaret er det. Neste. Här vi kan göra nämnare sammen, mötes med 16, så det blir 4, 2 och 1. 8 plus 4 plus 1, nej den är 2. 4 plus, hur ser det? Okej. Okay. 2 plus 1 del på 16. Da blir den 12, 14, 15. 15 del på den, og vi har den. Oh my god, dette type spørsmål kommer hele tiden på høgskoleprøve. På tabeldelen, på nokdelen, her også xyz-delen. Dere må med en gang huske pizza. Ok, dere ser forskjellen mellom den er bare en, ikke sant? Det er bare en forskjell. Fra 15 til 16 er bare 1. Her er akkurat samme ting da. Forskjellen er bare 1. 15 minus 14 er 1. Så det vil si, for å forstå, eller spørsmålet, eller svaret, man kan tenke på, for eksempel, vi har en stor pizza, ikke sant? Og du kan dele den med ja, det blir vanskelig å 15 like store deler, men det er vitsen eller logikken bak den da, at dere kan gjøre resten selv. For eksempel, den pizza, hvor mange deler? Det er 8 deler, ikke sant? Hvis du skal ta den delen, ok, ta den delen, og resten blir, hva blir den resten da? Hvis du tar den vekk, ut til en gjest, så 8 deler, ikke sant? Den er 8 deler. Vi tok vekk 1, da vi har 7 deler, ikke sant? Akkurat samme ting du kan tenke på en annen pizza da. Samme pizza for eksempel. Ok, denne gangen du deler ikke med 8 biter, men med 4 biter. Alright? Da du tar den vekk, denne delen. Denne biten. Ok? Og gi til en nabo. Alright. Resten, hva blir resten da? Resten blir 3 del på 4. Det er 4 deler, ikke sant? Nå du kan se på den. Hvilken av disse er større da? Når tallene, denne nevneren øker, den nevneren øker og forskjellen bare 1, det betyr den som har største nevneren, du får mer pizza der. Håper dere forstår med en gang. Dere kan også tenke at hvis det er sånn, da kvantitativ 1 må være større enn kvantitativ 2 da. Fordi du har 16 biter her, og du har bare 15 biter. Akkurat samme, vi hadde 8 biter her, her var det 4 biter, ikke sant? Og den 8 er større enn 4. Så 15 er større enn, 16 er større enn 15. Håper dere forstår. Den kommer hele tiden, så dere må lære den. Ok, svaret blir, hva blir svaret da? A. Vi går til neste. Ok. Her, hva kan vi tenke da?
For eksempel, vi jeg kan anta den første tilfelle da. Første tilfelle, og jeg sier x er for eksempel 1, u, u er 2. Begge to større enn 0, ikke sant? Så hva blir den første? X del på u blir 1 del på 2, 0,5, ok? Hva blir den her da? 1 ganger 2, det blir 2. Så det vil si, den første tilfelle, man ser at 2 er større enn 1. Ok? Nå hvis jeg tar andre tilfelle da. Denne gangen, la oss si, x er større enn u da. Så man kan anta x som 100, u som for eksempel 1 da. Hva skjer? Denne delen blir x 100 del på 1, det blir 100, ikke sant? Hvis du kommer hit, hundre ganger en. Dette tilfellet dere ser, det blir likt da. Så her vi får en er lik 2. Vi kan finne den en er større enn 2 også da, så vi trenger ikke miste tid. Så dere ser to forskjellige alternativ, det går ikke. Svaret er det. Ok, vi kom til 19. All right, her var vi har en låda. 61 färgade lapper i färgen är röda. Okej. Okay. Vi har färger, ikke sant? Röd, blå och grön. Mer än av en tredjedel av lapperna är röda och 17 av dem gröna. Okej, okay. Jag kan nog kalla 17 av dem är gröna, ikke sant? Det är fix konstant. Och nu vi ser, den ser att mer än en tredjedel av lappen är röda. Så vi har 60 stycken. En tredjedel blir 20, ikke sant? Så röda ska vara mer än denna. Det betyder röda ska vara mer än 20. Okej? Okay? Det vill säga röda ska bli minst 21. Upp till hur många då? Hvis det er 21, jeg kan finne summen av de to da. Så de to skal være, hvor det er 60 stykker, så det blir 43 stykker. 43 pluss 16, det blir 60. Total er 60, ikke sant? Så hvis den er 21, hva blir det med blå da? Blå farge skal lapper, skal bli 43, den blir 22 da. Max 22. Nej, ikke max. Det er minimum. Eller nej. Okej, hvis vi antar den er 40. Du må ha minst en blå da. Så hvis du har minst en blå, det betyr du skal ha en blå minimum her, ikke sant? Men du kan variere den røde da. For den er større enn 21. Så hvis den er 1, det betyr du kan ha rød farge. Du kan ha den 42. Fordi 42 pluss 1, det blir 43, ikke sant? Den grønne er konstant. Så dere ser hvordan blå lapper varierer. Blå lapper varierer fra 22 upp till 1. Det kan vara 21, 22 och sånt. Det går så. En av dem. Så största blå är 22 då. Största blå är 22. Det betyder, hvis du ser på här då. Från här 22 är mindre än 23. Det vill säga kvantitativ 2 är större än 1 då. Okej? Okay? För det är den största blå som du kan få. Och det är 22. Och det är inte nog för att bli mer än kvantitativ 2. Och det blir svaret blir 2 större än 1. Okej, okay, vi går till nästa. Okej,
Alright, now we can say for them. Okay, hvis det er sånn, det betyr x er lik minus den, ikke sant? Det eneste jeg skal gjøre er bare sette den her. For eksempel, jeg kan sette minus u i 31. Og denne utetall, det betyr den skal komme som minus da. Som ut som minus. Da får du 0 her. Hva med den? Har du x i an pluss den, det blir pluss, ikke sant? Fordi det er utetall, nei, jevne tall, så det blir pluss. Det blir 2, sånn. Ok, som dere ser, her dere ser, oh my god, den er bra da. Hvorfor er bra? Fordi den spiller ingen roll. U er mindre enn 0 eller større enn 0. Negative pluss spiller ingen roll fordi du har den jevne, ikke sant? Den skal gjøre den hele tiden positiv da. Den skal bli positiv. Spiller ingen roll hva er den. Så da får du den skal bli større enn 0 da. To ganger positiv, noen positiv, du blir mer enn 0 hele tiden. Ok? Så det betyr vi har funnet svaret da. Så 2 er større enn 1. Alright, da svaret blir B. Håper dere forstår. Den delen, når du har den, gjør at du skal få pluss hele tiden. Og det blir mer enn 0. Ok, vi går til neste. Alright, vi har noen med kvadratroten av 17 da. Hva kan vi gjøre nå? Alright. Den 17, man kan skrive slik da. Ok, fordi hvis du ganger den, da får du 17. Og den 4, man kan også skrive slik da. Nei, var det ikke den? Ok, hvis du ganger de to, du får samme den. 17 delt på 4, ok? Nå skal vi se. Så, hva kan vi gjøre her nå da? Du kan anta denne som 17, ikke sant? Og det resten er som 17 delt på, og den blir 16. Ok. Nå skal du sammenligne den. Den andre er bare 17, ikke sant? Så, du kan anta den. Den er lik noe, ikke sant? Den er lik 1 her. Ser du? Du har 17 her, 17 her. Og så du har en del som du gonger. Ikke sant? Og den, du gonger den andre med 1. Men den, du ser det er sånn. Så dere får svaret med en gang, ikke sant? Hvis du deler den 17 del på 16, du får alltid 1, kanskje 0, 5 eller 6, noen sånn. Det kommer en tale. La oss si 5 da. Ok? Så det betyr denne hele tiden større enn 1 da. Alright? Fra her, da blir det enklere å si da, svaret. Så det betyr denne biten, den første er større enn 2. Ok? Jeg håper dere forstår. Den blir mer enn 1 hele tiden, så svaret blir samme. Så det første er større enn 2, det blir svaret A. Ok? Håper dere forstår den, hvorfor jeg skrev slik. Fordi du ganger de to, det blir du får 4, og du ganger de to, du får 16. Next, please. Eller, har dere sett hele? Yes. Ok, nå skal vi se denne geometriske spørsmålen igjen, nice. Med en gang jeg kan se at denne skal være
360 kisan det blir her blir 90 grader. Vi har 90 her. Så hvis jeg kaller den for eksempel zeta da, hva blir y plus den y plus zeta blir 90 grader, ikke sant? Fra denne trekanten. Og så jeg ser den andre er x plus zeta er lik 90 også. Dere ser den er 90 grader, ikke sant? Hva skjer da? 90-90 det betyr de er lik hverandre da. Oh my god. De skal si bye bye til hverandre. Adios amigo. Da får vi de er lik hverandre da. La oss si svaret blir svaret er C. De er lik hverandre. Ok, vi er ferdig nå. Takk for meg. Vi ses igjen. Ha det bra.